Hei, og velkommen til denne guidede meditasjonen. Kom i dag skal rette fokuset mot din mage. Smerter i magen. Urolig mage. Jeg anbefaler deg til å, hvis du ønsker å sitte, så må du kunne legge ned stolen litt, sånn at du får strekt ut magen. Velger du å ligge på sofaen, så går det helt fint. Eller velger du senga, så gjør du det. Men finn deg en behagelig plass, sånn at du får helt ro og fred i din mage. Når du er klar, så setter vi i gang. Det første du skal få lov å gjøre, det er å legge hånden din på magen din. Du kan velge om du vil legge begge hendene, eller om du vil legge bare den ene. Det viktigste er at magen kjenner at det kommer en hånd, og vi skal få lov å la den ligge der i stund, og vi skal kjenne hva vi skal holde på med inni magen. Legg nå hånden over navlen din. Og rett fokuset ditt til midten av magen din. Er det veldig stramt rundt navlen din? Er det veldig hardt? Bare registrer. La det bli der. Mens hånden der nå ligger og hviler på magen, skal vi rette fokuset til åpningen i navlen din. Det er som det er en åpning inn til magen din. Det er en åpning inn, og det var en åpning når du ble skapt. Magen har masse følelser, og vi skal inn, dypt inn i din mage. Du skal nå rette fokuset ditt på hele hånden din og la den ligge oppå navlen din. Når den hviler der, så skal du med små bevegelser trekke navlen din opp mot brystet ditt. Som om du med små bevegelser trekker navlen din opp til brystet. Og kommer ned igjen. Hvis du ser ned på hånda di, så kan du ikke se at hånda beveger seg. Hånda di ligger helt i ro. Og kommer ned igjen. Det som du trekke med hånda navlen opp til brystet. Men når du ser på hånda di, så ligger hånda di i ro. Du ligger klistra over navlen din. Kom tilbake igjen. Vi trekker navlen opp. Og vi kommer ned igjen. Vi gjør det igjen. Vi lar hånden være klistra over navlen. Og vi trekker hånden opp mot brystet.
mot diafragma, som vi kaller det. Kom ned igjen. Slapp av. Dette er ikke så vanskelig, det bare kjennes sånn ut. Men du gjør det igjen. La hånda fortsatt hvile på navlen. Og vi trekker den opp mot bryst. Og vi kommer ned igjen. Og vi trekker den mot bryst. Og vi kommer ned igjen. Og vi trekker den opp mot bryst. Og vi kommer ned igjen. Mot bryst, og vi kommer ned igjen. Slapp av igjen. Og husk å puste. Gode pust. Vi lar fortsatt hånda ligge over navlen. Nå skal vi rette fokuset fortsatt til åpningen av navlen. Vi skal nå trekke ned mot bekken. Og vi trekker den, skyver den, dytter den ned. Hånda skal være helt i ro. Det er bare en følelse vi gjør langt inne. Og kom opp. Vi skyver, hele hånden med å skyve, håndbakene med å skyve, og vi trekker den ned mot bekken. Vi kommer opp igjen. Og vi trekker den ned mot bekken, og kommer opp igjen. Vi trekker den ned mot bekken. Vi kommer opp igjen. Igjen. Trekker ned. Skyver ned. Dytter ned. Kom opp igjen. Slapp godt av. La hånden fortsatt være klistret over navlen. Nedre del av navlen ned mot bekken. Hånda er klistret. En kan nesten ikke se disse bevegelsene. Kom opp igjen. Og vi trekker det ned mot bekken. Og vi kommer opp igjen. Og vi trekker det ned mot bekken og opp igjen. Slapp godt av. Ønsker du å ha begge hendene på navlen oppå hverandre, så gjør du det. Hvis det er tungt for deg å gjøre det med en hånd, så fungerer det like godt å gjøre det med to hender. Nå skal du trekke navlen opp mot bryst først. Da vil du kjenne at underdelen, altså ned mot bekken, også fyller med. Når du nå trekker navlen opp mot bryst. Og kommer ned og slapper av. Kom i midten, skyv så ned. Ned mot bekken, og du kjenner nå at det skjer noe mellom ribbeinsbuen og navlen,
at det strekkes litt der også. Og vi er motsatt. Vi trekker opp. Og nå er det en fordel faktisk å bruke begge hender. For da får du en følelse med begge sider av navlen. Kom i midten. Og skyv ned. Hold litt der nå. Kjenner du at du strekker muskulaturen langt inn i magen? Hold litt her. Kom i midten og slapp av. Vi gjør det igjen. Vi trekker opp. Vi holder det der. Vi trekker litt til opp. Begge hendene ligger godt på navlen. Vi kommer ned. Og vi skyver det ned. Og vi holder der. Og skyver det lenger ned. Hold. Så har du litt her. Hold. Kom i midten og slapp av igjen. Nå har vi begge hendene liggende opp på navlen. Vi skal nå vippe over til venstre side. Da er det venstre hånd som går inn i magen. Høyre hånd kommer litt opp. Og vi kommer tilbake oss inn til midten. Så går høyre hånd ned i magen. Vi dytter oss ned inn litt i magen med håndbaken. Og venstre slapper av og gjør ingenting. Den bare følger med akkurat som du sitter på i vippa. Kom opp igjen. Og nå går venstre inn i magen. Høyre kommer opp. Det er som når du var liten, så satte du på i vippa i skolegården. Og nå vipper du fram og tilbake oss, opp og ned. Vi kan kalle det hva vi vil, men vi skal gå fra venstre til høyre med rolige bevegelser. Og vi skal gå veldig sent. Går jeg fra venstre til høyre. Jeg går fra høyre til venstre. Jeg går fra venstre til høyre. Jeg fra høyre. Fortsatt la begge hendene ligge og hvile oppå toppen av navlen. Vi går igjen over til venstre side. Vi holder litt der. Se om du kan gå litt lenger inn på venstre side. Møter du som en hard vegg, med tegn på en muskel, så har det litt tøft inn i din mage.
ben. Gå over til høyre. Dytt litt der. Håndbaken kommer inn i magen. Kjenn om det er en hard vegg der også, eller om det var mykere. Gå nå fram fra side til side 10 ganger i ditt tempo. Side til side, rolige, behagelige bevegelser. Så bare slapper du godt av. Fortsatt så ligger begge hendene oppå magen din. Kan du nå rette fokuset ditt på toppen av navlen opp mot bryst. Vi går fra det punktet der over til venstre, som vi skyver, som om vi skyver jordskjeve. Vi går fra venstre og vi trekker det ned mot bekken. Vi går over til høyre, vi dytter litt inn i magen der. Vi går opp, som om vi skyver, trekker navlen opp mot bryst. Vi går over til venstre og dytter håndbaken inn. Vi går fra venstre og ned og trekke navlen ned mot bekken. Vi går fra bekken til høyre side og dytter inn, og vi kommer opp, og vi gjør det igjen. Det blir som du baker, du ruller en ball. Du kan tenke deg du har en ball mellom dine to hender. Og denne ballen, den skal rulle opp og her. Du ruller rundt i sirkelbevegelser 10 ganger. Sirkelen går rundt og rundt. Synes du dette er veldig behageligt?
Harald sovner. Dette frigjør masse spenninger. Mange må ting og hold på gjennom livet. Det legger vi her. Du kan av og til si med et magebarn. Et barn med masse følelser. Så blir vi eldre. Men vi har fortsatt de samme følelsene. Vi har fortsatt dette magebarnet. Så ber på mange ting. Og når vi nå går inn og jobber i det vi kaller for senter i kroppen, kan det oppstå en del følelser. La det komme. I sirkelbevegelser. Vi holder fokus kun på navlen. Kun på sirkel. Kun på liten bevegelse. Og vi får en avspenn. Når du er ferdig, så anbefaler jeg nå til å ta en liten timeout. Og da det de følelsene nå som kommer opp, får lov å bli bearbeidet. I neste meditasjon så vil vi gå enda dypere inn i din navle. Inn i de musklene som gjør smerten i magen. Jeg anbefaler deg til å ta denne videoen et par ganger før du går videre på del 2 av magen. Så ønsker jeg deg en riktig god dag videre. Og jeg håper at det kan gjøre en forskjell for nettopp deg. Takk for at jeg fikk lov å dra.